Da er vi live nå. Skal vi se. 42 som kikker på. Skal vi se om vi får opp chatten. Skal vi se. Der. Er det noen som hører meg? Må nesten sjekke det. Der, ja. Hei sann. Da er vi faktisk live, ja. Og jeg kan jo starte med å si, vi er på Sjusjøen. Jeg sitter på hytta. Her er på rommet til meg og Finn og Emil. Og her har det også vært fysiorom, så her ser dere det er litt rot. Her står det litt usunne ting, og ja, det er ikke måte på. Og jeg sitter her i sofaen og er klar for å gjøre en Q&A med dere. Og på Insta så har det jo kommet masse spørsmål på... Altså, jeg har lest gjennom alle sammen, og jeg har skrevet ned dem jeg mener kanskje er de artigste og litt kanskje mest lærerikt for dere også. Så jeg tror egentlig vi bare setter i gang og begynner den live-Q&A-en her. Og første spørsmål da, er jo egentlig et ganske sånn generelt spørsmål. Det var Jonas som stilte, og han stiller spørsmålet tips til å bedre kapasiteten. Og det er jo et ganske godt tips, eller godt spørsmål. Jeg synes det er vanskelig selv. Jeg prøver jo hver eneste dag for å bli bedre på ski og øke kapasiteten min. Men det er ikke like enkelt, så mitt beste tips er egentlig bare å trene på. Ha hardøkte, mye I3 og mye rolig mengde. Med andre ord, du skal trene jevnt og over lang tid. Jo, nå ser jeg her, jeg må si til alle sammen, det er jo ganske mange som ser noe som sikkert ikke skjønner norsk, og det kommer til å komme på engelsk. This video will be translated after. Så da er det bare å sjekke etterpå for dem som er engelsk. Men neste spørsmål, det har jeg fått fra Markus og Martinus. De lurer på om vi kan spille fotball sammen igjen, og selvfølgelig kan vi det. Neste spørsmål er fra ingen andre enn Petter Northug, og han skriver som følger. How many 50Ks have I won in championships? Så ydmykt da Petter, og han har vel vunnet 4 50 kilometer, så vidt jeg kan huske. Så ja, det var de 2 rolige spørsmålene på starten. Og så, om jeg har noen ritualer før renn, og det er det Christian som spør om. Og ja, jeg har noen ritualer før renn. Jeg bruker å alltid jogge meg en tur på morgenen. Og så bruker jeg å ha spise litt frokost, ja, selvfølgelig. Og da spiser jeg alltid 4 brødskiver med syltetøy, som regel. Og gjerne en banan. Og så er det jo da, når jeg er ferdig til skirenn, så er det jo egentlig bare å høre på musikk. Før jeg da egentlig bare varmer opp som vanlig. Og da varmer jeg opp kanskje en times tid med litt ski først, og så tar jeg og kjører noen drag, før jeg da avslutter med å bare jogge de siste 10 minutterne før start da. Så det er egentlig ritualene mine. Have you always been seriously into cross-country skiing? Er det Sam som spør om. Og jeg har vel egentlig ikke vært veldig sånn seriøs når det kommer til langrenn hele tiden. Jeg startet som liten, og da var jeg egentlig mest gira på å bare ha det artig. Jeg synes det var veldig artig å gå på ski, og storkoset meg med det, og så har det egentlig bare ballet på seg, og plutselig så har det vært plutselig ble man opp i en nivå som man egentlig ikke helt skjønner selv, og da er det ganske sykt å sitte der og si det nå. Neste spørsmål, sprint eller distanse? Og da er det jo ganske enkelt. Da velger jeg sprint. Jeg synes sprint er artigst, og jeg tror at, eller hvis jeg skal sette meg og se på TV-en, så synes jeg det er artigere å se på en sprint enn jeg synes det er å se på et distanserenn. Og det er vel egentlig mest fordi at jeg synes sprint er råere. Det er mer hva skal jeg si? Det er mer showpreget, og det er mer knuffing. Det er lettere at det går staver og sånne ting, og det synes jeg er spennende. Neste, what is your goals for the next season? Mine målsetninger er å være med og kjempe om verdenscupkula. Det er klart det kommer til å bli
steintøft, I hvert fall sånn som Bolsjunov gikk I fjor. Men ja, jeg skal nå I hvert fall gjøre det jeg kan for å være med og kjempe. Og så får vi se. Så det egentlig hovedmålet. Og så har vi jo noen torer. Tour de Ski og Tour de Trøndelag som kommer til å bli veldig bra. Så det gleder jeg meg til. Are you excited for World Cup in America? Det Hanna som spør om. Og ja, det jeg veldig. Jeg gleder meg masse og tror at det blir veldig spennende. Det blir jo første gangen, så det blir kult. Og tror at det kommer til å bli masse folk. Det jo der Diggen ser fra, og hun har jo en følgerskare som kommer til å være der på plass, tenker jeg. Og det kommer til å gjøre at det blir skikkelig stemning, så det blir bra. Her det faktisk et spørsmål som kommer inn nå. Kommer du til Lillehammer I desember? Og ja, det gjør jeg. I hvert fall det plan. Så da skal jeg gå et skirenn på Lillehammer. How many hours per day do you do you sleep or use for recovery? Det vel ganske lett å svare på. Jeg søv kanskje 9 timer om dagen, tenker jeg. Sånn I snitt. Og så av de 9 timene så jo det selvfølgelig restitusjon, og utover det så bruker jeg kanskje en times tid på å kalle pleie kroppen litt. Så det egentlig det jeg bruker. Så si at 10 timer til sammen går til både soving og recovery eller restitusjon. Og så kommer spørsmålet som thumbnailen. Sove naken eller med bokser? Jeg sover faktisk med bokser og synes det det mest behagelige. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har alltid gjort det, og kommer nok alltid til å gjøre det. Så det var egentlig svaret på det spørsmålet der. Men ja, det ikke så mer hokus pokus. Og så, hva hadde du gjort med 100 millioner kroner? Og det egentlig ganske enkelt. Jeg tror nok jeg hadde gitt bort det mesteparten av det. I hvert fall gitt bort det meste til folk som faktisk trenger det, mer enn det jeg gjør. Og så skulle jeg nok sikkert spart en del, og ja, kanskje Ola og Anna hadde fått en del av mamma og pappa, sånn at de kunne fått, Ola og Anna kunne kjøpt seg leilighet eller noe, det noe sikkert I den duren her, men I hovedsak så hadde jeg nok ville gitt bort det meste av de pengene. Har du et hemmelig talent fra Aksel? Nei, jeg har vel egentlig ikke en sånn voldsomme talent. Jeg tror nok, hvis vi skal si et talent, så må nok det eneste talentet jeg har være innenfor langrenn, at jeg har kommet hit jeg kommer nå, hvis du kan kalle det et talent da. Så det egentlig det jo ikke hemmelig da, men jeg ganske, talentet mitt vel kanskje at jeg kan sove når som helst, hvor som helst. Det kanskje det eneste jeg må si. Og så det da, hvor ser du deg selv om 10 år? Og jeg ser vel meg selv som, jeg tror jeg fortsatt helt med langrenn, 10 år, da begynner jeg nok sikkert å nærme meg slutten. Og tipper at jeg begynner å si at jeg ferdig med skikarrieren. Så jeg håper jo at jeg da har familie og det som og at jeg har det, kan finne meg en vanlig jobb. Kanskje innenfor økonomi og sånne ting, det får vi jo se, men ja. Det blir spennende. I hvert fall tror jeg at jeg håper og tror at jeg har både jobb og familie og det som om 10 år. Hvordan det å være proff idrettsutøver med trening og alt sånt, skriver Elise. Og ja, det ganske fint å være skiløper. Jeg storkoser meg og synes det veldig bra. Det slitsomt til tider, men også veldig, veldig artig. Så det jo absolutt noe å anbefale at folk satse på langrenn, eller satse på sport generelt. Jeg synes jo det artig, og det klart at det ikke bare for å bli god, men bare for å ha det artig. Det en sosial plass, og det det ingenting som bedre enn på akkurat den fronten der. Så det nok absolutt mitt beste tips, at satse på idrettsutøver, bare for det artig. Og så det ganske kult også å være idrettsutøver, selv om noen ganger så det litt slitsomt. Liker du Vegard Harm, spør Lise. Ja, jeg liker han. Jeg synes han veldig trivelig og har møtt han noen gang, og har en god tone med Vegard Harm, så det veldig bra. Han en artig kar, og liker han veldig, veldig godt. Har det hendt at du ikke vil være langrennsløper enn lenger? Ja, det har hendt. Det klart at enkelte ganger så det ganske slitsomt. Du synes det kjedelig, og du synes det tungt å skal ut og trene, det regner, det dårlig vær, og kroppen ikke helt på lag, da det kjipt å være skiløper til de der, men
Samtidig, i det store bildet, så har jeg veldig lite å klage over, og synes at det er stort sett veldig, veldig fint, altså. Og så kjenner jeg et spørsmål her. Prioriterer du ski foran venner og familie? Og det... Ski har jeg alltid sagt at kommer i første rekke, og det er litt fordi at jeg synes at jeg har satt meg et mål om at jeg har lyst til å bli god i noe, og da er jeg sånn at jeg tror at du må bruke masse tid på det. Men det er klart at hvis jeg skulle ha valgt, så hadde jeg jo klart valgt både familie og venner før ski, men sånn på ofte i prioriteringen så er det ski jeg velger først, og alt går ut ifra om jeg skal gå på ski, eller om det passer i forhold til treningsplan og sånne ting, så jeg må nok si at sånn i totalt sett så prioriterer jeg nok familie og venner, men enkelte ganger så er det ski som går foran hvis det ikke er noe spesielt som skjer da. Hva er det som motiverer deg, spør Oda. Og det som motiverer meg er jo egentlig å sitte og gjøre sånn som jeg gjør til dere nå, sitte og prate med dere. Dette synes jeg er veldig, veldig artig. Det gir meg veldig masse. Jeg synes også at det er veldig artig å gå på ski, og klart at det som motiverer meg er de gangene jeg står på startstrekken og får det til. Da er det liksom en sånn, den mestringsfølelsen du får da, er helt enorm, og du klarer liksom ikke å beskrive den, så det er klart at det er det som motiverer meg, og når du har lyktes en gang, så har du lyst til å gjøre det mer, og det er det som gjør at du da har lyst til å gå ut og trene de ekstra timene for å være i slag til å kjempe om både pallplasser og medaljer i mesterskap. Ville du vært med på Skal vi danse? Jeg som heter spør, og hvis dere hadde sett meg på Skal vi danse, så tror jeg dere hadde fått et fryktelig syn. Jeg hadde ikke tenkt meg å vært med på det, bare for å lært meg det. Men herre min, det har sett dårlig ut. Jeg tror jeg kommer til å rykke med en gang. Altså, det finnes ikke lave nok karakterer de dommerne kan gi. Så den som jeg i så fall hadde hatt som danselærer, hadde jeg syntes virkelig synd på. Så nei, det tør jeg egentlig ikke å tenke på. Hva er du mest stolt over prestasjoner? Jeg må nok svare OL. OL-gullet, klassisk sprint, er kanskje det jeg er mest stolt over, som jeg henger høyest. Det synes jeg var artig med tanke på at jeg hadde såpass press på meg, og at jeg klarte å innfri, og det er ting som jeg tar med meg, og i hvert fall med tanke på så nervøs som jeg var. Og så skal jeg ta et spørsmål her nå kjenner jeg fra Maja her. Hva er dine beste tips til unge skiløpere? Mitt beste tips er å trene, ha det artig, og være sosial på de fellestreningene, og være med på alle fellestreninger som er. Det synes jeg i hvert fall var veldig artig. Og ikke minst så må man stå på, og ha en litt sånn ekstra gnist. Du kan ikke bare gjøre det du må, men du må gjøre ting som også kan være litt kjedelig, men som jeg i hvert fall synes var veldig, veldig artig. Og så skal vi ta et spørsmål til her. Blir det supersprint i år? Ja, mest sannsynlig. Jeg håper å få til en supersprint. Det er i hvert fall det som er målet. Men ja, vi får se. Det er i hvert fall det som er planen. Jeg har ikke helt bestemt meg hvordan av supersprintene jeg skal være med på, men kanskje den i Dresden hvis jeg får mulighet. Ok, skal vi se her. Hva gjør du på dager der motivasjonen er lav, og hva får deg til å fortsatt gi jernet? Og det er egentlig ganske vanskelig å svare på. Jeg synes også at jeg har noen dager som er tung, og som ikke er sånn, du føler ikke at du har en sånn veldig bra dag, og du skulle ønske at du holdt med noe annet og kunne ha gått og lagt deg og sove, men sånn er ikke. Og da er det klart at, som jeg sa i sted, det som motiverer meg er å gå skirenn, og det som motiverer meg aller mest er å vinne skirenn og ha det artig på det jeg holdt med, og de dagene du vinner skirenn, så da tror jeg du på en måte, det er det som gjør at du går ut og gjør den ekstra jobben som må gjøres den dagen, selv om du er litt sliten. Så da har jeg gått gjennom de 24 spørsmålene som jeg hadde her. Skal jeg ta et par spørsmål fra dere her da, skal vi se. Skal vi se her nå. Skal du ha barn med Pernille? Det er umulig å svare på akkurat nå i hvert fall. Hvem er best å bo på rommet når du er på samling? Jeg liker best å bo alene, jeg skal være helt ærlig. Men skulle jeg valgt noen, kanskje Bransdal. Hva er sesong... Jeg rakk ikke å lese. Skal vi se. Jo, jeg rakk den. Skal vi se nå. Hva er sesongplan, og hva anbefaler du de unge? Ja, det har jeg vel egentlig svart litt på. Drikker du tran? Ja, jeg drikker litt tran.
Hvor mange kalorier spiser du hver dag? Det er et ganske godt spørsmål. Jeg teller ikke kalorier, men jeg spiser så mye som at jeg føler at jeg trenger. Jeg føler at jeg har blitt flink til å kjenne kroppen min, men jeg spiser jo mye. Vi spiser jo hele tiden, spiser jo 5 måltider om dagen, pluss litt frukt og sånne ting imellom. Så klart at jeg spiser veldig, veldig mye, men jeg har ikke et antall kalorier også. Så det. Kan jo filme huset sitt, kanskje kommer det etter hvert. Ustjugov eller Bolsjunov, da svarer jeg kan ikke svare noe, jeg svarer Bolsjunov faktisk. Og kommer det vlogg i tillegg til denne? Nei, det kommer ikke en vlogg i dag, men neste mandag kommer det en vlogg fra den samlingen her. Da har jeg vært og gått på snø for første gang i år, og trent masse, så da kommer det en vlogg som kommer neste mandag, så den er bare å følge med på. Så ja, jeg tror vi skal begynne å avslutte. Nå har vi holdt på i 16 minutter straks, og jeg skal svare på ett siste spørsmål, og så skal jeg si et par ting. Og har du cheat days, eller følger du et fast kosthold? Og ja, jeg har cheat days, så jeg har det. Noen ganger så er det lov å kose seg, og det er viktig. Det er viktig til alle sammen at du kan kose deg litt, men det er viktig at man da stort sett holder seg til en plan, eller at man ikke har en kostholdsplan, men at du holder deg til det du har planlagt, og så tar du og koser deg litt i helgen. Det er lov, det synes jeg i hvert fall er viktig. Så det. Og dermed skal vi avslutte den vloggen her, eller live-Q&A-en her. Jeg håper at dere har fått noen av svarene dere lurer på. Det har kommet masse spørsmål, og utover det så kan jeg si at vloggen her blir oversatt til engelsk. This vlog will be translated 9 o'clock today. Så min søster skal begynne å oversette denne vloggen klokka 9 i kveld, og da blir det også med engelsk tekst, for dem som ikke har fått med seg det. Så da tror jeg vi skal avslutte, så da sier jeg bare takk for nå, og så håper jeg at det her var litt lærerikt, og så ses vi som sagt neste mandag med ny vlogg, og da er det bare å følge med. Og som mange har skrevet på forrige vloggs kommentarer på hva dere vil se, det kommer masse skiting og tips neste mandag. Så da er det bare å følge med. Da ses vi neste mandag. Nå skal jeg gå tilbake og spise litt middag, så da snakkes vi om en uke.